I denne videoen her så skal vi se på menyen i Photoshop. Og menyen, den finner du som i alle andre programmer på toppen av programmet. Og nå skal jeg bare gi deg en kort og grei introduksjon i menyen og hva du finner her, sånn at du får en liten følelse for hvordan dette her er organisert. Og vi begynner med fil. Her får du muligheten i den øverste gruppen her. Den kan vi kalle for skapegruppen. Ok? Her kan du skape et nytt dokument, du kan åpne et dokument, du kan finne et dokument via Bridge, og du kan åpne på spesielle måter. Og så har du avslutte-gruppen. Her kan du lukke et dokument, hvis du trykker på den, så vil det dokumentet som er aktivt i Photoshop for øyeblikket, i vårt tilfelle blir det Photoshop 03, bli lukket. Hvis jeg trykker lukke alle, så vil alle disse her bli lukket. Eller jeg kan velge lagre som, for eksempel. Og det var de viktigste tingene i fil, altså du har også skriv ut her og avslutt. Så da kan vi bevege oss videre til neste gruppe, og den heter Rediger. Her har du masse forskjellige verktøy. Masse av disse verktøyene her bruker jeg ikke så veldig ofte i min bruk av Photoshop. Og som sagt så bruker jeg Photoshop mest til arbeid med bilder. Men de verktøyene som jeg bruker ofte, det er for eksempel her har du tilgang til historikk. Her kan du gå tilbake hvis du har gjort en feil, for eksempel. Eller du kan gå fremover i tid hvis du har gått langt tilbake i tid, og du finner ut at, ok, jeg vil tilbake til et annet tidspunkt. Så kan du på en måte bruke disse her. Ctrl-Z er tastatursnaven, som du ser. Eller Alt-Ctrl-Z, eller Option-Command-Z, for å på en måte fortsette tilbake over i tid. Men mer om dette senere. Og så er det denne og denne. De er ikke aktivt for øyeblikket, fordi at dette her laget her, det er låst. Men hvis det ikke hadde vært låst, så kunne jeg brukt det. Fri transformering er et veldig, veldig godt verktøy. Og dette bruker jeg veldig ofte. Og hvis du er fotograf selv, så kan det være greit å huske på tastatursnaven, så jeg kommer til å si det denne gangen for deg, og så kommer jeg til å si det flere ganger i løpet av dette kurset. Men det er i hvert fall Ctrl-T, eller Command-T, som står for Free Transform. Og ved hjelp av dette verktøyet her, så kan du forandre et dokument. Så for eksempel hvis jeg hadde åpnet opp dette dokumentet her, trykket på fri transformering, så kunne jeg forandret størrelsen på veldig mange forskjellige måter. Og da beveger vi oss videre til bildet. Her får vi informasjon om dokumentet, vil jeg egentlig påstå. Og bildemodus, her ser du fargeprofil, det er RGB, som du også ser der. Skråstrekk 8 biter per kanal. 8 biter per kanal som du ser her. Og hvis et bilde for eksempel er svart-hvitt eller er klargjort for print, så kan det være at det står smykk her eller gråtone for eksempel. Og så har du en del justeringer. Dette her er alle de forskjellige justeringene som du kan legge til et dokument. Og de finner du også her nede. Eller i hvert fall noen av de finner du her nede. Men verktøyene som er her nede, de fungerer på en litt annerledes måte enn verktøyene som du finner her, men mer om det senere. Så har du automatisk tone, automatisk kontrast og automatisk farge. Hvis jeg trykker på den, så vil Photoshop evaluere bildet mitt og prøve automatisk å gjøre fargene perfekt. Nå trykker jeg rediger, og så angre automatisk farge. Ctrl-Z går tilbake en gang. Ok, og da skal vi se. Der var vi. Og disse her, det er faktisk, det er ganske avanserte evalueringer som ligger bak dette. Så det er ikke noen tulleknapper av og til, så kan disse her være veldig, veldig grei å kjenne til, for de kan gi deg et godt utgangspunkt for en bildebehandling. Og så har du denne gruppen her som lar deg jobbe med størrelsen til dokumentet ditt. Ok, du kan forandre bildestørrelsen på dokumentet ditt, du kan forandre arbeidsområdet, eller du kan rotere bildet ditt hvis du har lyst til det. Og så beveger vi oss videre til lag. Hvis vi skal jobbe med lagpanel og gjøre spesielle ting her, så kan du av og til bevege deg til lag for å gjøre disse her spesielle tingene. Du kan for eksempel lage et nytt lag hvis du har lyst til det, eller en ny gruppe, og så videre. Type. Det er meny som vil påvirke tekst. Så hvis du holder på med tekstverktøyet her, og du har lyst til å gjøre noen spesielle ting, så bruker du type i menyen for å få tilgang til spesielle, avanserte teknikker.
Markering, naturligvis, her finner du verktøy som vil påvirke markeringene dine. Og markeringene, de har du her i verktøykassen, disse tre alternativene her. Og hvis du skal gjøre noe spesielt, så kan du gå inn i menyen for markering. Filter, her kommer du til å tilbringe veldig mye tid, spesielt hvis du er en fotograf, og her får du tilgang til veldig mange gode, nyttige filter som du kan legge til. For eksempel, gjøre et bilde skarpere, fjerne støy, gjøre det gjøre andre veldig mange, altså det er mange ting du kan gjøre her. Men mer om dette senere. 3D, naturligvis, her finner du verktøyinnstillinger som du kan bruke når du jobber med 3D. Og så har du vis, som vi så vidt har vært innom før. Her har du litt forskjellige måter å vise vinduet ditt på. Du kan zoome inn, zoome ut, tilpass skjermen, faktiske bildepunkter. Disse to er veldig greie å kjenne til. Og der ser du tastatursnabelen, Ctrl O eller Ctrl 1, eller Command, Command 0 eller Command 1. Men mer om dette senere. Og her har du de forskjellige skjermmodusene du hadde tilgjengelig. Og så har du vindu, som vi har snakket om, og hjelp. Og det var en liten introduksjon i disse her tilgjengelige menyene. Men mer om dette senere her, og ikke for panikk, vi kommer til å repetere veldig mye her, sånn at i slutten av dette kurset her, så har du forhåpentligvis en veldig, veldig god introduksjon og forståelse av hvordan du bruker Adobe Photoshop. Vi fortsetter i neste video.